Hei hei! Jeg heter Vilde. Jeg heter Esa, og vi har det veldig gøy. Nå skal vi vise deg litt i studio. Kom og bli med! Sitter Tore. Han liker ikke å sosialisere seg. Her har vi Tore på KK. Han styrer farge og lys på bildene, som vi kan se på skjermen her. Ja, her sitter Nora med bildet mitt. Bare trykker 1, 2, 3 kamera og bare bytter litt frem og tilbake. Og så har vi Vilde nå, som gjør seg klar til å være regi. Hun setter seg ned på stolen, så jeg skal bare hjelpe henne her. Så. Regi. Grafikk. Han setter inn navnet til folk som er på talerstolen og snakker. Og så har vi her lydkontroll, som Daniel og Emilie sitter på innimellom. Så her har vi litt sånn pauserom. Når vi har pauser, når vi kjeder oss, må roe ned hjernen, så kan du komme her og pusle litt med Vidar, for eksempel. Sånn er det bare.